Ja, Astrid, vi søker etter en ny seksjonsleder på Bergteknikk her i Oslo. Ja, og hva slags type person ønsker vi oss da? Jeg tenker først og fremst at denne personen må være opptatt av mennesker. Ja. Og så er det nok en fordel om personen har interesse for eller erfaring med ledelse, så må vedkommende like å ta ledelsen. Ja, vi jobber jo mye i team, både i lederteamet vårt, men også at på seksjonen så er det jo mange dyktige faglige medarbeidere. Og der sier du noe viktig, og jeg tenker at det å ha en forankring i geofag er en stor fordel. Og også det å ha evnen og viljen til å kunne stå i lead på faglig utvikling, både her i Oslo, men også kanskje på et nasjonalt nivå. Ja, og da må man jo være trygg og ha en viss trygghet og være komfortabel i den rollen. Og da kanskje man også tør å løfte frem de faglige spydspissene. Det å la andre få lov til å skinne, det å løfte opp de rundt seg, og også kunne vise omsorg for medarbeidere sine, mener jeg er viktige egenskaper. Hva med sånne personlige egenskaper du er på jakt etter? Da tenker jeg at det er viktig at man er opptatt av teamet, og at man, at alle er bidragsytere i lederteamet vårt, og at vi sammen innser at det er først når vi står på sammen at vi når de målene vi har satt oss. Ja, og vi har jo satt oss noen hårete mål på utvikling og innovasjonssiden. Det er jo spennende. Det er kjempespennende, Astrid. Men hva betyr det for den personen vi er ute etter? Ja, si det. Jeg tenker jo da at det er viktig at man har en person som er litt proaktiv og interessert. Der man må være litt nysgjerrig og være litt utadvendt, bygge team, tenke liksom nettverk hele veien. Altså, for da ser man jo de mulighetene som man har, både på seksjonsnivå, i lederteamet og på avdelingen. Ja, og da lurer jeg på, er det deg vi er ute etter?